Kids, I'm going to tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Going to take a little bit longer than a minute. Boom. Tre. Flottings, flottings, flottings. Skal vi stoppe opptak, eller skal vi bare fortsette? Fortsett opptak. Ok, den er grei. Mye mindre styr for meg. Enn den, så kan vi egentlig bare fise i gang med neste episode, vel? Ja, det kan vi gjøre. På vær så god. Tre, to, vær så god. Hey, have you met Robin? Have you met Mathias? Og hjertelig velkommen tilbake til denne interventionen her. Yes. Det er rett og slett en intervention, not en quintervention. Episode 4, sesong 4. Ja, og... Hva har vi intervention om i dag? Ja, i dag har vi intervention om korona. Ja. Det er ikke bra. Det er på tide å gi seg nå. Ja. Det er liksom, ha deg vekk, korona. Vi liker deg ikke. Vi vil slå deg med en baseballkølla. Ja, kom deg hjem. Fy! Ja. Det var dagens intervention. Ja, det var vår intervention. Men hva har de andre interventionene om? Alt jo, mulig. Det er, Barney har et nytt triks på gang. Han kommer inn i barn som en gammel mann. For å snakke med en dame for å få seg et ligg. Og her har jeg et ganske så langt sitat, som da er bare som bare, "You there, what's your name? Excuse me, your name, woman, your name, Cindy. I knew it, you're the Cindy, the one who can change everything or spell over inevitable doom. Now listen to me, Cindy, I am Barney Stinson, and I am on an urgent mission from the future. The future? The future! And I can prove it in exactly 4 seconds that woman in that boot will slap that man." Så går det 4 sekunder. Robin slår til Ted. "Wow! In a few minutes, the young me from your time is going to come through that door. Now, Cindy, I know this sounds insane, but in order to save the planet, you need to sleep with him tonight. What I sleep with Barney Stinson tonight, in whatever way he wants, or he won't be able to find a solution of global warming that will save the human race." Og så løper gamle Barney av gårde. Og det er 14 timer til flyttefolka kommer, og Ted, Marshall og Lily er ikke enda ferdigpakket, fordi det er så mange minner i leiligheten. Fordi det er nå Ted skal flytte til New Jersey, og Lily og Marshall skal flytte til Dois at Tripla. Og Robin, hun skjønner ikke hva de somler med, fordi hun som skal flytte til Japan, hun har pakket på 30 minutter. Og Ted sier at alt forandrer seg nå. Siden Robin flyttet til Japan, han til New Jersey og Lily Marshall til Dois at Tripla, og at de må feire, så de vil bestille en whisky til $2,500, som de avbestiller like etterpå. Og de tar heller noe øl. Og det er første gangen vi hører om whisky-merket Glenn McKenna, som blir viktig senere. Oh, yes. Barney, altså den unge Barney, kommer inn og bestiller en drink. Cindy legger merke til han og spanderer en drink på han. Mitt andre sitat er bare sånn, I suppose I have time for a drink and 45 minutes to an hour of some other activities, but after that I have to get back to a top secret research project I'm working on. Så det viser seg at det fungerte. Og det kan ikke de andre tro at det gjorde.
Så kommer vi til leiligheten, og der finner Ted et album der det bilder fra første dagen de i leiligheten. Og Robin skjønner ikke hvorfor han tar vare på bilder og slikt, siden det jo som gamle kjærlighetsbrev. Man tar ikke vare på det. Og Lily sier at han får ikke lov til å beholde halvparten av tingene sine når han flytter til Stella, siden alle damer synes at tingene til mannfolkene er idiotiske. Som den slagstokken han vant på renessansemessen. Og att på till så kommer ju Marshall vill att Ted ska betala mer av depositum än han, sin Ted har förorsakat mer skada på lägenheten. Och vi får se för exempel när väggen blev ödelagt, när Ted skulle hänga upp ett helt lexikon, eller när taket blev ödelagt, när Ted svingte den där renässansmässe slagstocken, och att han också är ansvarig för alla skador som blev till när han och Robin dated, som hullet i väggen när Robin blev drunk och gick all Canadian, och Lily och Robin började slåss och Ted liksom tog till från andra, och Barney blev rasande för man ska inte stoppa två jenter som slåss, så han slår i väggen. Det är lite tätt att det liksom att Ted får ansvar då liksom. Ja, liksom, för han när det var Barney som slog hål i väggen. Ja, for han sier jo det at teknisk sett så er den Barney, altså den er på Barney sin regning. Og det var også Barney sin feil at det ble svimerker over peisen. Og det er jo her historien og liksom historien om interventions og sånn startet, fordi alle sammen deltok på en intervention om Stuart sitt alkoholproblem. Og deretter så begynte de å ha intervention for hverandre, blant annet for de brandfarlige triksene som barnet pleier å ha. Ja, og da ble jo han irritert og bare sende ut ja. Flamme. Men andre ting også som de har intervention om, er jo Lily sin falske britiske eksel. Mm-hmm. Og bloody hell, what is it about then? Ja, og Marshall sin store, rare hatt. Jep, og det liksom, are you gonna wear this thing? Continue wear this thing? Heck yeah, liksom. Og da kommer jo da Robin med intervention-greia på. Dear Marshall, I don't like that stupid head. I want to beat it with a bat. Or maybe stab it with a fork. It makes you look like such a dork. Ja. Og så, etter dette så er liksom, men siden intervention-banneret til, liksom, ble brent opp etterpå, hvorfor er det nytt her, liksom? Mm-hmm. Altså, har dere planlagt en intervention, liksom, for meg? Altså, sier jo Marge, it's not about Stella, eller noe sånt. Altså, ja, har dere liksom planlagt en intervention for Stella? Ja, og det er jo her barnet kommer inn, og gnir inn at han klarte old Barney-trikset, som han da sier sånn, well, who's the narcissist with severe attachment disorder now, Dr. Grossband? Det var akkurat der, så virker jeg litt, han virker litt psykopat denne episoden, egentlig. Liksom ja, han ikke hadde det synes jeg. Nei, og når de da ser at Ted har funnet intervention-bandere, så begynner han å lese opp sitt brev om Stella. Yes. Det er liksom det vanlige sånn her, ikke gift deg, gifter du deg, det er spiken i kista, bla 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 bla, altså vær single. Altså bare, we'll go up in flames, altså bare sånn, ah, ja. Tok flame queue for tidlig. The point ja. Is Ted, marriage is stupid, altså bare liksom. Og de andre, de hadde jo litt andre ting, blant annet Lily ja. Har jo, hun begynte å lese, Gilbert reading skills has improved, wait. This is a letter I meant to send home with one of the kindergartens. Uh-oh. Og så sier mor til Gilbert. Gilbert, are things moving too fast between you and a girl named Stella? I wish! Ja. Og, ja, fordi Ted vil jo høre de andre sine brev som du sier. Og Robin har ikke noe brev, for hun synes at hun ikke har noen ting å si. Ja, siden her også har jeg. Dear Ted, it's encyclopedia, not encyclopedia. Why do you always say things in the most pretentious way possible? It makes you sound
douchey, and that's douchey, not douchey. Yeah, you already read that one on my pronunciation. Yes, I didn't write one. I'm your ex-girlfriend. I figured anything I said on the subject would sound catty. Plus, I'm hotter than her, so who cares about if du liksom... Det er liksom, hun er så kul denne episoden. Ja, og Marshall sitt brev derimot er åpent og ærlig. Han synes at disse gifte greiene har gått alt for fort, siden han ikke vet noen ting om henne, og at de burde ta mer tid. Og samtidig som det her, så han utfordrer ikke Barney direkte, men Barney tar det som en utfordring at Barney skal hooke opp med en 22-åring mens han er 80 år, for å bevise at han er like kul som 80-åring som han er nå. Og han løper av sted. Og vi får se han prøver seg på diverse damer med den gamle mannskostyme, uten at det fungerer. What do you mean? We're both seniors. Ja. Og, altså, liksom, han sier jo at han er 83. Mhm. Som er liksom, by the way, 83. Ja. Og liksom, han er jo veldig glad i dette tallet. Og bare sånn, how old are you? 31. Oh, altså, god, ja. Ja, ja, altså, apropos det, jeg liker latten til barnet der, den er sånn, ja, det går ikke an å... Nei, det er sånn, det er sånn, sånn knirkete, sånn, latter på han. Sånn en type sånn gammelmannslatter. Og Ted, han får jo da panikk etter å ha fått hørt synsvinklene til de andre. Og han begynner da å liksom pakke ut ting sånn, og husk det, denne robot cookie jar, og denne disse James Bond-filmene vi pleier å se. Og så begynner han å pakke ut mer og mer, og han bare sånn, I'm never moving! I'm staying here! Ja, nå har han en rar latter, denne episoden. Ja. Og Lily skjønner at han får panikk, og Ted forklarer at han er ikke klar for så mye ansvar. Han vil ikke flytte til forstaden, og han blir liksom en gammel mann med en gang. Og ja. Lily sier at, Ted, du må ro deg ned. Flytte folk og kommer om 10 timer, og stille og vente på deg. Og så Marshall, tenker vi for Marshall. Ja, for han bare sånn her, Ted, give me the knife, give me the knife, yeah, there. Because I'm going to help you, because I'm never moving myself. Og han begynner å rive opp pappesker han også. Og så begynner han å klikke for Lily, og så til slutt for Robin, siden hun kanskje vil flytte til Japan. Og ja. Lily er liksom at, dere pakker, jeg tar og lager noen cookies til Artus Fituf. Ja, ja, ikke sant. Og så sier Ted, ok, vet du hva? La oss gå ned til den samme barn, sitte ved det samme bordet og bestille det samme vi drikker. Kom igjen! Og så de løper da ned, og der finner de da Barney, som 80-åring, sitter og kline med en... Vi får ikke vite alderen hennes, men vi sier at hun er i sånn 20-årene, siden det var det som var utfordringen. Og når Ted ser det, så forandrer han mening og sier, ok, jeg flyttet til New Jersey. Robin, du flyttet til Japan. Marshall Lily, dere flyttet til Dover's Trip Love, liksom. Vi kan ikke ende opp sånn som det der. liksom. Ja, så liksom barnet ødler litt for seg selv der. Ja. Og Ted sier at han skal fikse depositummet. Det er greit. Mm. Men de blir enige om at de skal legge vekk $10 i uken det neste året, og komme tilbake hit og kjøpe den dyre whiskyen. Noe de også gjør, og vi får da se et år frem i tid, der de sitter på baren, drikker, og så spør, ja, og Ted spør om de skal gå opp til leiligheten hans. Mm. Og det er da et hint på at ting ikke kommer til å gå så voldsomt bra. Det er Lily som sier da. At skal vi gå opp igjen i leiligheten, liksom? Ja, ok, det er Lily som sier det, ja. Ja, ja så de... Ja. Så, ja. Ja, et lite hint fikk vi. Og episoden slutter med at de har en ny intervention for Barney sitt old man scheme.
Jeg sitter jo og ser gjennom How I Met Your Mother med kjæresten for øyeblikket. Mm-hmm. Og da er liksom det er så gøy å bare høre reaksjonen, liksom, at du bare tar og liksom... Tar og... Liksom... Ja. Det er jo altså bare liksom prøve å gjette hva som skjer fremover, og det er så gøy å si. Og det er liksom at jeg vil jo ikke røpe noe. Liksom, det er for hun... bare å høre på. Ja, ja, for hun har ikke sett det før, ikke sant? Nei. Ok, da har hun mye kos å se frem til. Det er sånn, jeg skulle nesten ønske at det var jeg som så det på nytt igjen for første gang. Ja. Fordi det er liksom... De er så heldige. Ja. Og det er liksom... De er så heldige. Og ja. Med snart ferdig med sesong 1 nå. Ok, det er det der, ja. Så, ja. Mm. Men... Det går fort, fyttegris. Men da kan vi vel egentlig bare hoppe videre. Hvis ikke du har noen ting du vil si. Jeg kan ta og sjekke her. Nei, utenom at jeg synes at barnet virker så ustabil psykisk denne episoden. Ja, han er litt sånn. Men det kan jo forklares jo at kanskje han ikke vil at Roman skal flytte med tanke på at han er jo forelsket i henne. Ja. Og at han undertrykker følelsene sine med å bli gal. Ja, det kan jo være. Men da... Da kan vi finne frem hammeren og spikeren. Yes, ok. Walk of shame, walk of game. Jo. Og så, da tror jeg at det er klart. I dag så måtte jeg ta og spraye ned den wall of shame i rammen med en del antibac, med tanke på korona. Ok, ja. Mm, fordi det er jo bare alt mulig ferges urett nå om tiden, vet du. Bergen og Oslo og alt på noe sånt, så liksom, man bør være på den trygge siden. Det bør man. Ja. Men da lurer jeg på, hvem har du på shame? På shame så har jeg Marshall, men jeg husker ikke hvorfor jeg putter han der. Ok. Det er sleit med å finne noe til Wall of Shame denne episoden. Ja, jeg tok Robin. Rett og slett fordi jeg synes ikke hun gir så voldsomt mye til episoden. Jeg synes hun gir ganske mye, siden hun har liksom både liksom hun har liksom de her gode kommentarer om liksom, I don't like the stupid hat, I want to beat it with a bat, og så det er ja. Ja, liksom. Så nei, men jeg synes at hun gir mer enn det Lily gir, for eksempel. Ok, nei, men ja, jeg kan gå med på Marshall. Ja. På World of Game så hadde jeg rett og slett Robin. Ok, du har Robin? Jeg har Robin her. Nei, jeg har Barney. Ja, jeg synes ikke at dette er hans episode. Han er liksom veldig... Han er liksom helt utenfor, liksom, i det hele tatt, liksom. Ja, men det er liksom... Jeg synes liksom det der... Gamle menn skime, liksom hele den der future-samtalen, den der latten hans, og liksom, når han skal ha intervention, når de bare sånn, you have to stop, og bare, I have to eat us up! Liksom sånn, det er liksom, det er så genialt. Ja. Men, jeg kan gå med. Å gi Robin. Hun får så sjeldent. Ja, og så er hun veldig sånn her... Nå er hun rett før Japan, og hun kjenner på masse nervositet, og liksom, hun går veldig mye. Samtidig som at hun har ennå litt følelser for Ted og forskjellig sånt. Ja. Det finner man jo ut av at man får høre det senere. Ja, men det er en annen historie. Oh, yes. Men, ja, ok, ja, greit. Mhm. Men for eksempel den gamle man skrev, burde de bare fortsatt med, siden det er legendarisk. Og mitt legendære moment er jo faktisk Barney som gammel. Mhm. Ja, jeg har Barney som overbeviser Cindy om at han er fra fremtiden. Ja, og mitt er Barney som gammel i slutten når han ikke hører hva jeg sier så. Hæ? Ja. I setting sail? Bare liksom, det er så gøy alt. Ja, ikke sant? Han gir litt sånn slapstick humor til dagens episode. Mhm. Hva karakterer har du satt deg på da? Jeg har rett og slett satt meg på en nier. Ja. Fordi
Altså, bare den der gammelmannstingen i seg selv er hysterisk morsomt og bra. Og liksom, at barnet, det viser at han er jo en litt sånn skuespiller, med tanke på at han går jo liksom all in med liksom sånn sminke og sånne her rynker, bare for å liksom, at han går så langt, bare for å få et ligg. Ja. Men jeg kan si meg enig med at det kvalifiserer til en nier. Synes at yes. Det er en god episode. Da lurer jeg på hvordan den, ja, hvordan ligger den? 8,75. 8,75, bare etter 4 episoder. Ja, men det er masse episoder, de kan jo få det lengre. Ja, den kan plutselig havne nede på 6,2, for alt vi vet. Ja, plutselig så er det ikke noen driter, ja. Liksom. Ja, ikke sant? Og det er jo ikke alt her som er 9-årer og 10-årer, for å si det sånn. Og man har ikke hatt 10-årer eller sånt til noe egentlig. Nei. Så da er det bare til å vente til neste episode og se hva som kommer der, vet du. Når vi neste gang vi gir karakterer. Det er sant. Mm. Men det er Platinum Boys, de har vel ventet lenge nok nå. Ja, det har de. Så jeg tror vi bare skal sende de inn. Så her kommer de. If he needs a ride in the middle of the night, or he tells some chick that he lost his sight, you must always comply, even if she starts to cry, and there's nothing you can say, it's the bro code, code, code. Like if you meet a chick that your buddy tampered with, you must never approach her with a 10-foot stick. These are just a few rules that we have as dudes, ones we'll never ever break, it's the bro code. Article 68. If a bro be on a hot streak, another bro will do everything possible to ensure its longevity, even if that includes jeopardizing his own records, the missing of work, or, if necessary, generating a realistic fear that the end of the world is imminent. Yes. En hot streak? På hvilken måte da? Nei, det er jeg ikke helt sikker på. Advanced? I dag, altså. Ja, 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 ja. Men da var vi jaggu i mål med en ny epidose. Det var vi. Det er ikke gale. Og nå er blokken full. Nå er blokken din fra hotell i Bodø full, ja. Jep, ifra Clarion Hotel. Ja. Det var kjekt så lenge det var til Clarion. Takk for alt papiret. Takk for sponsoren. Ja, takk for spons. Men da har vel vi ikke noe mer å si, egentlig. Det har vi vel egentlig ikke. Så da kan vi vel egentlig bare ta og sette seil, som Barney sier. Yes. Og da kan vi jo si tusen hjertelig takk for at du hørte på oss. Enten du hørte på oss live på Twitch, eller i opptak på YouTube, Spotify, iTunes, din favorit podcast-rap, på Anchor. Hvor enn du foretrykker å nyte podcaster. Ta og gi oss 5 stjerner på iTunes, som at Platinum Boys kan finne andre Platinum Boys. Det må du gjøre. En annen plass å finne Platinum Boys og Platinum Girls er jo på discord.nordromedia.no, eller på vår Discord-server, som du finner link til i beskrivelsen. Ja, for der kan du jo finne venner, du kan finne kanskje din The One inne på datingrommet, eller bare folk å snakke med, som meg og Mathias og hundrevis av alle andre flotte Galtvort elever. Oh yes, så velkommen inn til Galtvort høyere skole for trolldom og hekseri. Yes. Oh, yeah. Jeg er formelig denne Mathias. Og jeg er kanskje Robin. Og det får opp med at vi er neste gang også. Og yes. Dette har vært historien om Intervention, episode 4, sesong 4. Kids, I'm going to tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Gonna take a little bit longer than a minute.